God romjul, folkens. Nå sitter jeg her på natt til tredje juledag 2021, eller 2021. Jeg hadde lyst til, jeg tenkte jeg skulle ta oppsummere jula 2021 for min del, slik den har vært hittil. Ta en sånn kort briefing. Julefeiringa 2021, og det har vært en veldig fin jul, det må jeg bare si. Jeg har hatt det vellykket. Det har vært akkurat som forventa og forhåpa. Julaften, den var veldig ålreit. Rolig og fin. Vi hadde klarvær og ganske kaldt vær. Liten nedtur ble det etter Donald Duck. Disney-kavalkaden, for da skulle vi på kjerkegården og tenne lys til svigermor. Men på kjerkegården i Follebu så har de innført forbud på sånne plastlys, sånne plastgravlys. For at fugler kan ta dem med seg og ja, forsøple naturen med dem. Og eventuelt skade seg på dem eller noen ting, så har man innført forbud mot det. Så enten må du ha sånn litt tyngre eller glasslys med lokk som sitter ordentlig på, eller så må du ha sånn lykt som er festa på jorda eller på gravsteinen. Og vi fikk svogeren min til å kjøpe meg ei gravlykt ifra jula, men den, det var jo tæla i bakken. Stivfrøs i bakken, så jeg fikk ikke stykket nedi. For det var ei sånn gravlykt med pigg på, så vi fikk rett og slett ikke satt den nedi jorda. Og da måtte vi dra tilbake med uforretta sak, så det ble ikke noen lystenning til svigermor. Vi fikk besøkt grava hennes, og Line fikk ønska god jul. Så vi fikk i hvert fall vært der, og der var det annet noe. Men kom hjem igjen, så var det julemiddag, og den var veldig god som vanlig. Det var ribbe, medisterpølse og hjemmestekte kjøttkaker, som er medisterkaker da, som svogeren min hadde stekt. Og det var veldig godt. Ribba var litt sånn, ja, jeg smakte der ribbe, men problemet med ribba var ikke smaken, men det var at det var en del sånn bein inn. Det var en del bein i kjøttet på ribba, så derfor ble det litt vanskelig å få ete så mye ribbe. Som jeg måtte liksom skjære kjøttet, ta beinet da. Så det ble litt sånn, lite grann nedtur, men så var det veldig god medistermat i tillegg. Kjøttkaken var gode. Medisterpølsa var gode, og totalt sett så ble julemiddagen helt vellykket for min del. Skal ikke si noe negativt om den, men det var ribba som var litt mye bein i år i forhold til den har vært i tidligere år. Det er litt sånn sjansespill der man skal kjøpe ribbe. Enten går det bra, eller så går det litt mindre bra. Julaften videre, vi hadde ettermiddagen, vi satte oss ned, svogeren min begynte å se på litt TV, vi satt der i sofakroken, jeg satt ved dataen. Lite som skjedde på Facebook. Jeg satt og drev litt med dataen, drev litt med mobilen, pratet litt med de andre, ventet på at timen skulle gå. Og sånn klokka halv ti cirka, rundt halv ti, så begynte jeg å dele ut pakker. Og det drev vi med ganske lenge. Det var ikke sånn kjempestor pakkehaug i år, men det var så vi drev på en god stund. Og pakken, de var veldig fine som vanlig. Jeg ble veldig fornøyd. Jeg ble kjempefornøyd med to fine julebyer jeg fikk. Jeg fikk to julebyer, en til Line og en til svogeren min fikk en juleby. Og da ble det to julebyer til samlinga mi. Og så fikk vi en litt mindre sånn lysdekorasjon, juledekorasjon med nisse og juletre på. Ta tanteungen hennes Line, og den var veldig fin med sånne LED-lys. Så vi fikk tre juledekorasjoner, og så fikk vi, skal vi se, jeg fikk to gensere som jeg ble veldig glad for. To tjukke, langarmede gensere, de var veldig ålreite å få, de fikk jeg til Line. Jeg fikk litt godteri av forskjellig slag, mest sjokolade, som jeg er veldig glad i. Og så fikk vi et salt og pepperbørsesett. Og da har jeg vel sagt det meste til det vi fikk, tror jeg. Det vi fikk sammen i hvert fall, det jeg fikk sjøl. Jeg fikk, ja, skal vi se, da er jeg ferdig med julegaven. Og julegaven, de var jo fine, som sagt. Jeg var ferdig med pakkeutdelinga, så skjedde en liten sånn uhell for min del. Da Line hadde drukket hvitvin, så sto et glass med sånn spetteglass med litt hvitvin i ved sida av PC-en min. Og så fikk jeg kødde til, så jeg fikk velta det vinglasset så det rant utover deler av laptopen min. Men det rant ikke akkurat på tastaturet, det var rant litt utafor tastaturet. Og like etterpå så begynte jeg å trykke på noen knapper for å sjekke at alt funker. Og da gikk plutselig PC-en i svart, så jeg ble veldig lei meg. Jeg gikk inn i sånn sturemodus. Men jeg satte svogeren min, jeg sa jeg skulle sette PC-en bort med varmepumpa, for den blåser varm luft og kanskje blåser den tørr. Og så satte jeg den der, og så prøvde jeg å skru den på, men så fort jeg trykket på power-knappen, så gikk power-knappen ta. Men innimellom så lyste den en god stund. Og jeg prøvde att og fram, og plutselig, etter jeg hadde sett den borte med varmepumpa, så tente skjermen, og den gikk inn i vinduet, og så ble jeg så letta at jeg tror det nesten var julaften en gang til for meg. Så da kunne jeg virkelig slå meg løs og slappe av videre på kvelden og kose meg utover julenatta.
Så det har vært veldig ålreit. Kom videre utover natta, fikk sett litt serier. Jeg så på Auset. Jeg tror ikke jeg så så mye serier. Jeg tror mest jeg satt og tasta og laga noen statuser og prøvde å kommunisere med folk på Facebook, i tillegg til at vi prata litt til oss imellom. Så julekvelden og julenatta, den ble rolig og fin, akkurat slik jeg liker den. Og så har vi kommet til første juledag. Da var det reisedag for vår del. Vi åt middagen først. Vi åt samme julematen som julaften. Varme opp igjen det vi hadde hatt kvelden før, og at det nok er et godt julemåltid. Og så drog jeg og Line hjemover sånn litt tidlig på kvelden. Og da var vi hjemme i ganske god tid på, ganske tidlig tid på kvelden, så vi fikk en del kveld hjemme. Og da satte jeg meg til å se på litt serier. Jeg så på ferdig Nissen i bingen. Jeg så på et par andre serier jeg begynte å se på de siste dagene. Og jeg kosa meg med godteri. Det ble litt sylte og lefse, det ble litt sjokolade, det ble litt bløtkake. Det ble veldig mye sånn usunn, men veldig god, godt julekosgodteri, holdt jeg på å si. Så jeg kosa meg veldig med det. Og drev på så langt utpå natt, og la meg vel sånn ved 6-tida som jeg bruker på. Og så sov jeg til andre dag, og i dag har det vært andre juledag. Nå er det natt til tredje juledag, og den dagen vi har lagt bak oss, andre juledag, den har vært rolig hjemmedag. Jeg har laga den tradisjonelle juleskinka vår til middagen. Jeg har laga den med vilt saus og grønnsaker og kålstapp og poteter og attåt. Da spiser jeg en veldig god middag, og så har jeg kosa meg med mer sånn julegodter. Åpna en Twist-pose jeg fikk før jul, og jeg har spist litt smultringer og bløtkake og ja, litt av hvert, for å si det sånn. Og jeg har sett litt på noen, for rett før jeg gikk hit, da, så så jeg litt på en sånn dokumentar som er laga om en fyr som bodde oppe i bygda der jeg mamma er ifra. Det har vært laga en dokumentarfilm. Det er ikke slekta mi, men det er nabogården. Slekta på nabogården og der er mamma oppvokst. Så den dokumentaren jeg sitter og ser på, jeg har hatt 10 minutter på den, som jeg skal se nå når jeg er ferdig med å lese denne videoen her. Og så har jeg sett på Julestjerna, en serie som har gått på TV2, som jeg liker på Sumo, som jeg fortsatt kaller det. Og det er gjort nå i kveld. Så jeg har hatt quizen min, romjulsquiz, med spørsmål om julesanger, som sikkert flere av dere har vært med på. Det ble en artig quiz, så nå er det tredje juledag vi er på vei inn i. Jeg har forresten gått min første juletur nå tidligere i kveld. Da gikk jeg en liten tur på 20 minutter og så på julelysa i vinduene på husa og sånn. Og det var godt å gå. 10-11 grader, kuldegrader. Og det var god temperatur å gå i, synes jeg, så lenge jeg hadde gode klær på meg. Nye genseren min, topplue, votter og god jakke. Så gikk det veldig fint. Så jeg skal gå flere turer i jula jeg planer om. Første vært gående i kveld. Jeg skal prøve å gå 2 turer til i jula, så jeg får fylt turkvoten min for desember, som jeg har satt meg opp. Og da er det tredje juledag i morgen, eller i dag, da. Og da skal jeg skal på butikken på Biri og handle litt inn til resten av romjula. Så skal jeg ha en ny miniquiz på Facebook. Og så skal jeg kose meg med det samme gamle jeg har gjort i dag og i går. Så det blir rolig jul videre, i hvert fall i dag. I morgen og over i morgen så blir det litt utflukter. Det skal jeg komme tilbake til senere, hva slags utflukter det er. Men da har vi fått oppsummert jula 2021 litt. Hør gjerne fra det i kommentarfeltet. Skriv kanskje en setning eller to om åssen din jul har vært. Og skriv gjerne hva du eventuelt synes om min julefeiring. Hør gjerne fra deg. Alt som har med jul å gjøre, skriv det i kommentarfeltet. Ha det bra, så tales vi senere. Og god jul videre, alle sammen. Det må vi ikke glemme å si.